Siden siden hårfargeeksperimentet mitt gikk i dass, så må vi da gjøre plan B, som er da den metroseksuelle dot. Da har vi den der, så har vi sånn her, studio og sånn, så har vi den der, og så har vi Kongsberg slipset. Kongsberg, vet du. Åh, Kongsberg. Det er Kongsberg, det er Kongsberg, sølvomsbundet. Hele livet vi er bunnet! Yes. I dagens godbit fra de siste 9 årene, OL 94-låta fra sesong nummer 1. Vi skal slåss, vi skal kjempe og komme til toppen. Vi skal slåss, vi skal brane vei. Vi skal slåss, men først så skal vi til toppen. Toppen! Vi har bare et mål, å komme til toppen, toppen, toppen. Vi skal slåss. Vi skal kjempe og komme til toppen. Toppen, toppen, toppen. Vi skal slåss. Vi skal kjempe og komme til toppen. Toppen, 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 toppen. Det er faen for... Det er kanskje mitt... Oi, oi, oi. Hei, hei. Velkommen, ja. Ja, hvordan går det? Hva sa du? Det er helt riktig. Vi skal videre i showet. Ja, jesus, jesus. Vi snakkes. Takk for besøket. I morgen gleder jeg meg, for da kommer vi til episode nummer 9. Det blir spennende å se hva som da kommer til å skje. Her kan det dukke opp ting. Whoopsie, whoopsie, whoopsie. Og så videre. Takk for i dag. Ses i morgen. Fan, du er jævlig søt. Mm.